sånne der TV-er, og 18 sånne der sofaer, og kanskje 20 sånne der briller der, som er oppå den der. Okay. Solbriller? Det blir... Jeg vet ikke hva det blir, vent. Ja, så skal du si det. Se. Og jeg har 1.306.313.800. Ja. Det er fra Kina. Det er kinesiske penger, ja. Se, husker det ennå. Ja. Her går min, ja. Helt sjukt. Typisk. Det er hvor mange innbyggere som var i Kina i 2005. Kvittering? Ja, det må du nå ha. Ja, tusen takk. Ha det! Hvem er det du som kom? Nå var det en... Dammeldam på 90 år. Ja. Hallo? Jeg måtte få to vann. Jeg går på toalettet. Så du beiser? Ja, fint.